I dag skal vi starte på Bytunet i Haugesund, hvor det var julegateåpning torsdag kveld. Hibbi, du var en av de som opptrådde der. For en koselig tradisjon. Det er fantastisk, vet du. Det blir så julestemning. Unger har sunget, der er nissehuer, og der er unger og der er kake, men det kan ikke bli bedre. Er du den mest julete dama på VR, du? Nei, det kan jeg ikke si. Altså, det er mange julete, men jeg kjenner at det er mest i juli, så begynner jeg å tenke på jul, og begynner mest å grine ved tanken liksom, på at det er jul snart. Så jeg teller ned. Jeg er veldig ivrig på jul. Ja. Og nå kjenner du at julestemningen smyger seg opp over ryggraden. Ja, jeg hadde egentlig tenkt å vente til 1. desember, men nå må jeg rett hjem og bake, tror jeg. Ja. Grønne glitter, god dag. Velkommen du som vi ser så gjerne. I vinduet til den lille barnebutikken og den lille bokbutikken har de en voldsomt flott juleutstilling. Dere får mye oppmerksomhet for den, Rune, tenker jeg. Ja, vet du hva? Det her, om kvelden nå så står det jo kø for å ta sikkert det julebildet ved utstillingen og telefonboksen. Og, så det er... Det er knallgøy å se hvor, når ungene kommer springende hylende så lenge før foreldrene. Så det er, og Edvard, han henger i vinduet om kveldene han, og da følger med. Og. Det er koselig på sånne kvelder, setter han her, når julegata offisielt åpner og så videre. Kjempe, det, altså det er kjempekoselig. Og vi som bor her med det, det nå heter det vel julelys, for det heter vinterlys til nå, vet du. Ja, det er helt fantastisk. Reisen og oppsen og faller alle av. Og julekvelden da skal alle sammen være glad. Heisan og hoppsan og faller alle av. Og julekvelden da skal alle sammen være glad. Nå har vi flyttet oss opp til bilforhandler Nils Sørhaug. Her har de gjort et spesielt stunt denne uka, som du kanskje har registrert. FKH-trener Jostein Grinhaug skulle nemlig få prøve seg som bilseller her inne. Ja vel! Du kan verste, det kan gå hjem. Har du trenger at du betaler over 10 dag? Veldig god takk. Jostein, jeg må få høre med deg her. Er det din fortjeneste at det blir salg her nå? Ja, hvis du går rundt i lokalet her nå, så ser du at det står solgt på alle, som vi vurderer, og så tar tidlig i kveld i dag, og så går vi ned og så tar en pils på puben og feirer. Jeg var ikke mer som skulle til. Få den akkurat buen inn, og så husker bilene ut. Vi er vant med å stå på litt lenger enn som så der før vi går på pedlet. En eller annen time, det må du vel være nok til, Nils. Men har han talent som bilseller? Ja, jeg tror han er litt utålmodig. I denne bransjen får vi være litt tålmodige, men det, av og til så virker det å være utålmodig også, altså, så det, kanskje det var det som gjorde susen her. Ja, nå får de bestemme seg. Skal du bil eller skal du ikke ha bil? Altså liksom med en gang de møter de, så er det rett på sak, det er ikke noe snikksnakk. Ja, de som vurderer å kjøpe bil, de kan gå til en annen plass, her er det, jepp, jeg skal ha bil, så får du den på dagen. Nå når du har testet dette yrket 2-3 timer, hadde det vært noe for deg? Nei, tror jeg ikke. jo, du vet aldri. Rette plassen med det rette bilmarkedet, så kunne jeg fint selv bil, jeg ikke har Nils. Så jeg tror du, hvor mange pølser har du hatt i dag? Det blir den femte. Kommer du her for å knytte pølsen i dag, eller for å kjøpe deg bil? Jeg har kjøpt meg bil, den CX-500, den selv går. Ser du det? Av en Jostein, eller? Nils Sørhaugen. Ja, ja, men det er det samme. Du, har det gått hardt på kalutta-pølsen i dag? Ja, ikke så voldsomt. Jeg håper det går mer biler enn det går pølser i dag. Du, han er okrabuen der borte. Legger du merke til at det er nye mann på jobb i dag? Ja, han er ganske direkte av seg, så jeg håper han selger en del biler unna i dag. Ja, du hører han før du ser han alltid på seg? Ja, han er lett å høre her i butikken. Står ved den. Fikk for skyet å stå på siden av det. Jostein, en liten quiz. Hvor lenge tror du karen der har vært... Jeg vet hvor lenge han har vært. Hvor lenge? Han har vært her i, var det 61 år?
62 snart. 62, ja. Ja, ja. Ja, det er 61 det. Ja, det er noe av det, men neste år er det 62. Ja. Hvis du skal gi en ett tips for å selge 3 ekstra biler i vek, hva måtte det blitt da? Skal du ha en fin bil, hva skal du ha den til? Hva skal du bruke den til forskjellig? Så vil jeg stille deg rette spørsmål altså? Ja, ja absolutt. Du, men når han karen der nå er bilseller for en dag, de bør vel snu på dette også, at du er fotballtrener for en dag om noen veker? Ja, for eksempel. Jeg kan godt ta den jobben. Det har gått greit i det, Jostein, tror du? Ja, det er ikke godt verre i hvert fall enn det jeg har holdt på med dette året. Nervene sto i høyspenn på Nordheim torsdag kveld, da det sto 1-1 mellom Nord og Etne, 2 minutter på overtid. Dersom det bærer ut med uavgjort, ville Avaldsnes rykke opp til 4. divisjon, mens Nord eller Etne ville rykke opp hvis en av de gikk seirende ut av oppgjøret. Kom an! Så skjer det som Nordfansen har ventet på. Ja! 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 Etter de elleville jubelscenene gikk overtidssekundene ulideligt sent for Nordfansen. Men selv om det ikke virket sånt, tida hadde ikke stoppet opp. Vebjørn, fortell om skåringen din. Nei, jeg ser jo tidlig at jeg har mulighet til å få ballen her, og så kommer han, og så handler det om å være litt kaldt, så drar jeg av igjen, og så setter han i hjørnet. Hvordan var følelsen når du så at den gikk i mål? Jo, det var jo deilig det, og så ser jeg alle komme, så da blir jeg egentlig mest forfremset her. Så jeg holdt jo på å bli knekt i mengden der, men det er absolutt veldig deilig. Det skal nesten ikke gjøre enda for, jeg sånn rammer i 5. divisjon. Nei, dette var helt ekstremt nok, helt, helt fantastisk opplevelse altså. Må bare legge opp i dette greiene her. Ja, det er vanskelig å toppe det her. Sondre, har du vært med på å være garderobefeiring? Nei, jeg har ikke det. Jeg har ikke det, absolutt ikke. Dette er noe av det beste jeg har vært med på noen gang. Og jeg har vært i NM-finalen. Ja, kommer noen ting til å toppe det du opplevde her i kveld? Nei, nei, det har jeg ingen tro på. Nei, nei, nei. Opprykket neste år, kanskje. Heia Nord! Heia Nord! Heia Nord! Go, go, go! Hadde du gitt opp i sluttminutterne der før dere skåret? Nei, ikke. Heldigvis har vi en veldig god keeper, så holder vi oss inn i kampen her på slutten. Er dette det sykeste du har vært med på? Ja, fotballmessig så er det nok uten tvil det. Dette er en enorm kveld for sportsklubben nå. Ja, ja, det er helt vildt. Det er helt, helt utrolig. Jeg har aldri vært med på lignende. Vi er champions!